don't know how to cope there. What the hell? Hallo og velkommen tilbake til YouTube-kanalen vår. Jeg er Alexandra. Jeg er Mona. Og jeg er Maria. I dag har vi hatt litt sånn juleverksted og prøvd å komme litt inn i julestemning. Samtidig som vi skal vise dere litt billig og studentvennlig julepynt. Vi har stilt spørsmål på Instagramen om dere har noen spørsmål rundt det å flytte hjemmefra. Tips underveis på, ja, i hvert fall vår erfaring av hvordan det var for oss å flytte hjemmefra, og litt sånn tips rundt det. Bli med og kos deg! Nå skal vi lage litt studentvennlig julepynt. Så vi kan jo starte med å vise hva det vi egentlig har med oss. Det meste har man hjemme fra før av, så det er bare å grave og finne fram. Jeg har tatt med en tom pizzaeske, litt sånn julebånd, en t-skjorte som prøvde å bli til trenings-t-skjorte, men det gikk ikke så bra, så den får prøve å få et nytt liv nå. En gammel genser også. Sokker, lange hvite sokker, og så har jeg med lys som er oppbrukt, jeg får ikke til å tenne på det. Ja, og det her er det eneste jeg har kjøpt, og det er vanlig lys, og jeg tror det koster sånn 10-15 kroner på Nille. Vi har lim, og så har vi teip, og så har vi universalklister, så har vi ris, og så har vi dorull, flere av deg, så har vi liksom... Oi, du! Hva skjedde du? Og så hadde vi kongle. Teknisk feil. Og fargeblyanter. Som er godt utstyr i hvert fall. Ja, så vi får se. Hva er det vi... Jo, vi har masse ark. Som har blitt skrivet ut. Men som er feil på en måte. Ja, men som er feil, som vi ikke fikk brukt. Ja. Vi har ganske mye utstyr, og vi får se hva er det vi... klarer å lage ut av det her. Vi har egentlig ikke så stor plan. Nei, vi får improvisere litt. Ja, men det blir nok bra. Så det er bare å følge med. Som der nisse ut av en sokk, og vi har ikke nok gris, og jeg og Alexandra tenkte å lage nisse. Så nå har jeg klippet litt stoff av genseren, eller jeg har stoffet av Alexandra, bare for å... Jeg startet det med ris. Jeg startet det. Så får du se hvordan det går. Jeg tror jeg prøver meg på sånn julenisse, bare at jeg bruker ris i stedet. Så ser vi hvordan det går. Da jeg kom så langt at jeg har laget en sånn nese. Og... Jeg har gått ut! Men det er ikke skjønn, så nå skal jeg lage sjal til den. Liten min. Nå. Ok, så mens vi holder på litt her, så tenkte vi å svare på litt spørsmål som dere har sendt til oss, angående hvordan det er å flytte hjemmefra. Så vi tenkte å svare litt sånn generelt, og dele litt våre egne erfaringer og tips. Men vi kan starte med å fortelle hva er den største overgangen fra å flytte hjemmefra til å bo alene. Jeg synes jo det er liksom, man tar litt for gitt enn det at man kommer hjem ikke til skolen, kommer hjem til mamma eller pappa og lager god varm middag. For som student så er det jo med at du går hjem og så bare, kommer den følelsen av at nå må jeg lage middag. Og det at man har litt mer penger, sant, når man... kan bo hjemme, kanskje man har sidejobb. Så man kan liksom kose seg litt ekstra.
Og som student så kan du kose deg litt ekstra, selvfølgelig, men som ofte så trenger du en liten tilleggsjobb da. Ja, man merker veldig fort hvor dyrt ting er når man flytter hjemmefra. Man må være ganske flink med økonomien for å få alt det går ut. Jeg vet også det veldig mange som lurer på om man har tid til å ha en deltidsjobb ved siden av. Men jeg tror at de fleste har litt tid til en liten deltidsjobb. Du får tid til det, da kommer man til tid og har lyst til å investere i ting da. Mm. Og du klarer å få gode karakterer uansett bare, så da har jeg sagt. Ja. Mm. Du kan fortsatt ha litt fritid og ha det gøy og ha en jobb og fortsatt levere gode resultater. Da vil jeg bare putte på at det jeg synes var en veldig stor overgang fra å flytte det. Det å være vekk fra familien da, for jeg har alltid hatt skift og sånn der. Bare se deg to ganger i året, eller noe sånt, det føler jeg ganske lite da. Men så klart, man kan jo reise hjem flere ganger, men da må man kanskje ha sånn jobb ved siden av den, sånn at man faktisk får litt ekstra til å ha på rådet til å reise her. Når man bor et stykke unna, så kan det fort bli ganske dyrt med det å reise hjem. Så jeg føler også det er en viktig faktor på hvorfor studenter reiser såpass sjelden da. For jeg tror man alltid kan få seg litt tid. Jeg lurer på en liten ting. Nå bor jo jeg et ganske godt stykke hjemmefra, og jeg har jo litt mine tips og triks, men har du, Mona eller Alexander, noen tips på hjemmelengse? Ja, jeg har noe det. Vi har en sånn Snapchat-gruppe, det kan være noe der alle, ja, der alle sender inn bilder, snutter, fra tidlig, ja. Da er det jo, for eksempel da man flytter for første gang, så kan det også være lurt å for eksempel bo i kollektiv i starten, bare for å på en måte bli kjent med folk. Men det er jo så klart ikke alle som liker å bo i kollektiv, og da kan det være fint å bo alene, for eksempel studentbolig. Og heller bare passe på å være med ut og finne på noe sosialt med venner eller folk fra klassen. Om det er andre veker, så vil jeg anbefale å bruke den tiden du har og faktisk bli kjent med noen. Og så er jo alle like spente som du da. Bare by på deg selv. Og da trenger ikke gå i alkohol hvis ikke du vil drikke, sånn. Skal vi vise litt om hva vi har kommet frem til av julepynt? Da har jeg laget en sånn nissefar, eller nissemor. Og det var egentlig bare brukt en sånn sportsokk, en kvite. Og stappet den full med sånn genser fra Alexandra. Og har brukt restestoff på skjær og lua. Brukte en sånn gjennomsiktig gummistripp i nase. Og litt her, og så har jeg... Hva heter det? Nå er jeg veldig flink med den. Stiftemaskin. Stiftemaskin og stiftefas. Veldig søt. Ja, og så har jeg brukt det og laget en sånn der stjerne. Og det er rett og slett andopapir. Dorul. Så, eller dorul, ja. Dorul. Og så bare teipa eller limt da. Og så med tusjpå. Så det var jeg laget. Ja, og det jeg fikk laget i dag, da skulle jeg teste å lage litt forskjellige stjerner, forskjellige pyntere. Så den første var en sånn jeg fikk inspirasjon da, fra Instagram. Den ser sånn ut. Så har den litt sånn her utbua. Jeg tror den hadde blitt veldig fin hvis jeg hadde hatt linjal, men jeg hadde ikke det. Så vi gjorde det kreativt. Og så lagde jeg den her, den jeg synes jeg var veldig fin. Jeg brukte bare lim til å lime deg sammen, men det er bare papir med bretting, egentlig. Og så var det hvordan lager jeg et veldig fint snøfnygg da, av papir. For det synes jeg er veldig fint å ha i vinduet generelt, og ja, enkel, grei, kort. Og veldig fortsatt å lage. Jeg har med en sånn liten søt julenisse, litt som Maria. Ja, brukte en svart filetris, litt gammel genser til å lage den her. Veldig søt, synes jeg. Og så, ja, den her lysbeholderen. Jeg kan bare ta ut den her først. Så jeg smelter jo voksen som jeg har oppe først. Tegnet på sånne hvite snøfnugg, og pyntet litt med julepånd. Og skrev god jul og alt det jeg har gjort med tusj. Så da er det bare å sette inn en valgfri sånn lysstake. Vær så god. Billig og fort gjort. Det var det vi hadde for dere i dag. Håper dere har koset dere masse. Ha det!
dag fått litt tips av oss om hvordan det kan bli å flytte hjem. Tips og triks. Ja, og inspirasjon til å lage billig julepynt av ting vi har hjemme. Vi snakkes! Ha det!